Au! Kom hit! Ikke se! Det knakk! Kan du ikke skille Elina? Eller har du skylden? Jeg kan ikke. Le da. Le da. Le da. Au. Du ser ut som du gjør noe annet. Og jeg fikser på meg. Skal du drepe en stakkars jente, eller? Ja. Alle har dobbelthaker, da. Slutt, mamma! Bruk beina til å dytte vekk, da. Gjør du meg sånn? Nei. Er du snill? Ikke stå! Ikke stå? Jeg står jo. Jo mer du hiler meg, jo mer trykker jeg. Ikke i magen, da. Kan du få opp til genseren her igjen? Nei, må ikke begynne. Jeg er sterkast. Det der er den svakeste personen noen kan treffe. Det er jo ikke. Jeg tror det finnes svakere mennesker, for å si det sånn. Jeg lagt opp. Det er dumme ord, da. Det var litt av en opplevelse.